God jul og velkommen til Gløs over Volda. Uttrykket Volda i mitt hjerte har aldri hatt større betydning som da vi møtte den mannen her. Volda, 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 Volda. Jeg trenger hjelp. Nei, det! Jeg mener det er viktig å se hva voldingene som er noe har gjort i tider fra det var bong. Og da mener jeg det at det er bare tøys at enkelte skal drive og holde på med teater og kunst og sånn tull. Kan du komme og hjelpe med noe? Nå avbrek du når jeg skårer mål, Volda! Det må nok kunne gå an, det er noe skikkelig mannearbeid. Sånn som Ørjan, sånn som Sivert. Jeg trenger hjelp til forestillingen min, hjelp meg. Snurra, nå er det frispark. BTI fotball er verdens beste organisasjon. Og det er ikke noe sånn handballgreier og teater, tøys og drev å kaste vekk livet sitt på drev å kle seg ut og late så det er sånne figurer. Hva du vil? Jeg kan ikke fatte at han er sånne min. Veldig små mat. Så tar du noe mat da? Veldig små mat. Få det på nærmeste. Jeg kan ikke gå, det er lugt å gå. Ja, så ta de her drosje da. Volda, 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 Volda. Ørjan, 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 ja! Volda, Volda, heja fotball, fotball, Volda, fotball, ja! Ørja, Sivert, Sivert, Ørja, Ørja, Sivert, fotball, ja! V-T-I! Forstender du det, sånn min? Du kan ikke drive og holde på sånn som en teatertulling! Men jeg vil jo være... Teide! Hvor er Volda, jakka mi? Ørja, Sivert! Ørja, Sivert! Ja? Har du sett Volda, jakka mi? Nei. Ørja, Sivert? Ja, det er håp for alle. Nå har Ørjan Sivert forstått at Det er faktisk Martin. Du heter ikke Martin, du heter... Martin, det er han splinter nede av Strømskots, så det. Han er ikke Volda. Nei, så nå skal vi kose oss med cupfinaler 2012, 2013 og 2014. Skal ikke vi vel? Skal vi se noen reprisekamper fra Volda på tidlig 1000-tall? Ja da, vi skal se noen Ørjan og vi skal se noen Sivert. Så nå gjenstår det bare å finne ut hva det heter i familien Nyland og hva det heter i familien Nilsen. Så skal vi begynne å trene opp en struplekoppe her til å bli en skikkelig fotballspiller. Skal ikke vi vel? Jo da. Ja? Ja. Volda! Ja. Volda, følg nå. Volda. Volda, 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 Volda. Volda, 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 Volda. Fotball, fotball. Fotball, fotball. Ørjan, Ørjan. Ørjan, Ørjan. Sivert, Sivert. Sivert, Sivert. Fotball, fotball. Fotball, fotball. Heia, Volda. Heia, Volda. Kjekke gar. Dette er sånne min. Flott. Skal du vært like flink som Sivert? Ja, ja. Men skal du vært like flink som Ørjan? Begge to. Det er rett. Han er flotte kar, han Ørjan. Han har funnet seg kone fra Volda med. Ja, det er flott. Og han Sivert, han har funnet seg fra Østlandet. Jeg vet ikke hva jeg synes om det. Han skal holde seg til bygda, skal han. Var ikke mamma fra Østa da? Tidy! Jeg kom nå faktisk inn på Kunsthøgskolen i Oslo. Den beste teaterlinja i Norge. Men jeg liker bedre fotball. Det er bare tullinger som driver og kler seg ut og sånn. Og driver og gjør sånne teaterting. Så fotball er det jeg skal bli flink i nå. Sønnen min. Og det var alt for i dag. Vi gløsast igjen i morgen.